Hei alle dere som bor i Stange kommune. Jeg heter Tone Kviller og jeg er NAV-leder i kommunen. Først så vil jeg si tusen takk til dere alle sammen for at dere er så flinke til å bruke de digitale løsningene til NAV. Det gjør jobben vår veldig mye enklere. Vi på NAV Stange, vi er fortsatt på jobb, men veldig mange jobber hjemmefra. Og det gjør at dere mye enklere vil komme i kontakt med oss hvis dere bruker de digitale løsningene. Det vil si at dere går inn på nav.no. Det er også på nav.no. At du finner den mest oppdaterte informasjonen om dagpenger, permitteringer og andre ting som skjer i NAV for tida. Og det skjer nye ting hver eneste dag. Hvis du ringer NAV sitt kontaktsenter, så må du regne med at det tar litt mer tid å vente akkurat nå. For innbyggere i Stange så har vi opprettet en vakttelefon for folk som trenger akutt nødhjelp når det gjelder penger og bolig. Denne telefonen den er åpen fra 10 til 2 hver eneste dag, hver dag, og telefonnummeret er 412-37951. Hvis du ringer den telefonen kan du også avtale møte hvis du trenger å møte opp direkte på kontoret her. Vi har også en e-postadresse som er nav.stange@nav.no. Vi ser at det er veldig mange som tar kontakt med NAV akkurat nå. Og det er veldig mange som vil oppleve at de er helt eller delvis uten jobb i tida som kommer. Det er skikkelig tøffe tider. Men det er også mange som trenger ekstra hender akkurat nå. Så derfor er det ekstremt viktig at du som registrerer deg på NAV og legger inn CV-en din slik at de som trenger folk finner det der hvis det er det de trenger. Det er mange arbeidsgivere som trenger folk akkurat nå. Jeg vil ønske dere alle lykke til i tida som kommer. Ta vare på hverandre.